jeg heter Liv Gravdal og jeg er 32 år gammel og bor i Froland. Og jeg har i løpet av kort tid blitt kjent via TikTok. Liv, eller Hurry Liv som de fleste kjenner henne som, har over 120 000 følgere på TikTok. Her publiserer hun for det meste tilfredsstillende rydde- og vaskevideoer. Denne har for eksempel blitt vist over 350 000 ganger. Med små barn i huset så må jeg ofte vaske over både toalett og servanten. Responsen jeg har fått på TikTok, den har vært helt overveldende. Jeg får så utrolig mye hyggelige, personlige, fine meldinger fra alle mine følgere. Men jeg hadde aldri trodd at ungdom skulle synes det var gøy å se at jeg organiserer, eller at de skal ta etter og begynner å klage på foreldre som ikke hadde ryddig nok hjemme. Hurry Liv har publisert videoer på appen siden januar, og har kanskje blitt mest kjent for kjøleskapsvideoene sine. Det er helg, og det er på tide å rydde kjøleskap igjen. Ingen ukeshandel denne uka, fordi det var så mye siste uke. Mange tror sikkert at jeg synes det er gøyest med kjøleskapsvideoene, men det er faktisk de verste filmene å lage. Det tar så lang tid, og det er så mye pirk. Alle har jo mat i kjøleskapet, og jeg bare filmer det. Så det er jo helt vanvittig at jeg ikke har fått så mye kred på dette.